헤이오! 왕왕왕성은 이러 허메메 앤 부스 내 브로터리! 뭐야 jeg har vært i Thailand. Så jeg har ikke med meg masse godteri. Ting som jeg aldri har hverken sett, eller prøvd, eller smakt før. Som jeg tenkte at vi skulle gjøre i dag. Ja, det blir spennende. Så er det noe på bordet her som du er gira på å smake på? Jeg har lyst til å starte med litt Pringles, jeg. Med litt salt chips Pringles. Og det lukter faktisk veldig godt. Det lukter nudler. Mm. Det lukter mistelig. Mm. Mm. Det smaker nudler. Mm. Og det er sånn, sånn nudelgreie. Det var godt. Mm. Spennende video det her da, Chris. Dette er tørka blekksprut. Hæ? Det er tørka blekksprut, ja. Ok, de har kanskje lugget en stund. Ta den! Æsj. Det er veldig seikt. Okay. Her var det så ille! Her var det så ille! Jeg synes ikke det var så ille. Vi må smake på alle. Det er det som er challengen. Få ihop den her! Å, det var synd. Da går vi på neste. Neste. Da velger jeg under her. Den! Oi! Det er Lego! Hvorfor er man sterkere i munnen enn man er i klypa? Det er fordi at man... Oi! Æsj! Ah! Så tramper på! Ah! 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 Jeg smaker. Det var seikt. Det var mye seikt. Oi, den var fin. Fin mann. Og så... Run! It's Godzilla! Må du spise? Vet du hva det smaker? Hva smaker? Husker du? De der morsomme klistrete figurerne. Sånn dragefigurer sånt, som var inni en sånn liten plastingting. Og så tok du ut, og så var det i den formen. Nei! Det ringer ingen bjell i det hele tatt! Ok, denne her synes jeg er ganske interessant, faktisk. Fordi at dette her er melketablett. Æsj. I Norge så drikker vi jo veldig mye melk. De drikker ikke så mye melk i Thailand. Så derfor så har de laget sånne for at barn skal få i seg. Kalsium og sånne ting. Skjønner. Ja. Det ser ut som medisin. Æsj! Det lukter jo smør! Jeg hadde ikke forventet det her. Hele munnen min... Hele munnen er sånn meieriprodukt... Ikke gjør sånn, da! Å, herregud, få vekk det glasset der! Det er faktisk... Nei! Ta vekk det forbannet glasset! Det er dritekkelt! Nei! Å, bare... Ok. Røsk den opp. Ikke... Ja, her er det da bildet av ananasa og en annen rar frukt som jeg ikke vet hva heter. Hva er det? Kommenter det nedenfor hvis du... Nei! Nei! Victor, vi har ikke noe kommentarfelt lenger! La oss... drukne sorgen. Gi oss en like for å trøste oss litt for kommentarfeltet vårt er bort. Det som er så irriterende, er godteri som er i en plastpose, som også har plast rundt seg her. Det er ikke miljøvennlig, og det er irriterende fordi at det bruker ikke så lang tid på. Jeg tipper at de hadde liksom klistret seg fast i hverandre, hvis de ikke hadde hatt det. Åh, så kommer det... Det smaker... Kose? Ja, det smaker litt blomst. Blomst? Det er for irriterende! Jeg hater småpirk, ok? Neste. Det er på en måte... Dette her er sånn godteri som er i skåla hjemme hos bestemoren din. Som du bare spiser fordi at du må spise det. Fordi at du har ikke noe annet godteri. Åhå!
Big shit. De her har vi jo litt forskjellige. Big shit. Hva er det for noe? Jeg vil spise alt det. Er det bare tang? Er det bare tang? Jeg tror det er tang. Det lukter sjø og sommer på Sørlandet. På Sørlandet! Ah. Var det så ekkelt? Å, du trenger bøtta. I alle dager, det kjennes ut som jeg drukna! Det kjennes ut som jeg drukne! Du smaker bare saltvann. Akkurat! Det var ikke helt forferdelig heller, synes jeg. Jeg legger den oppi der, sånn til senere. La oss gå over på... Noe søtt? Ja, takk. Jeg har en kondom. Har du tatt med kondomet smak til meg nå? Det ser veldig sånn ut. Det var faktisk det første jeg tenkte da jeg så det i butikken. Så tenkte jeg... Det her skal jeg ta med til Victor! Vitamin C-tabletter! Står det? Oh. Jeg mistet i tangen det, liksom. Jeg synes ikke det var så ille. Nei, jeg kan få i meg C-vitamin på denne måten. Jeg kan det. Ja, samme her. Ja. Nudinu. Jeg tror... Er det et spill? Jeg tror vi må spille for å få lov til å prøve. Ok. Oh, ja, den går igjennom en sånn labyrint, ja. Ja. Det ser ut som øyeæpler. Ah! Det kom ut! Ok. Mm, men det er sånn... det er mint. Det er mint, ja. Altså, det, oi, sånn... det var veldig sterk mint, ja. Det, bare... det fylt hele munnen. Ja, det gjør det. Ja, det, liksom, det, ja. Det kan brukes til å liksom få frisk ånde. Frisk ånde? Ja. Den er... Nyttig. Ja, nyttig. Hvis du har lyst til å kline med noen. Tror du disse her er gode? Hva i alle dager er det der? Søte og sure mangoer. Jeg trodde, når du skulle ha med ting hjem fra Thailand, så trodde jeg at vi skulle ha det koselig og spise gode ting! Det var ikke særlig godt. Se hvor glad han er fyren, dere! Løgn! Det er løgn! Det er ingen som er glad hvis man får det her! Det var ikke noe terningkast piss. Du, æsj! I alle dag! Det er sitron! Det er bare sitron oppi her! Det er sitron oppi her! Ligger bare sånn groms med sitron i det her! I alle dager! Er det frityrstekt? Her føler jeg litt sånn lat. Skal... Åh, vegan! Åh, vegan! Det er vegansk godteri! Men det her... Altså... Nope. Det var ikke noe godt. Hva er det første du tenker når du ser de her remsene her? Det ser ut som meis. Mm. Det er sånn bestemors... Herre er bestemors godteri. Ja. Herre er bestemors godteri. Wow! For en positiv overraskelse! Det finnes faktisk god godteri der ute. Yeah, den her derimot! Ah, nei. Ok, for det var denne her. Det var det jeg skulle spare til slutt. Dette her er jo durianfrukt. Durianfrukt? Det har ikke jeg hørt om. Hva er det for noe? Durian-is var helt forferdelig. Smaken har blitt sammenlignet med hvitløk og sånn veldig mye ting som man ikke assosierer med frukt. Ja. Den isen smakte sånn rotten fis. Så jeg er veldig spent på hvordan denne her kommer til å smake. Åh! Åh, fy! Åh, lukta! Det skal inn i munnen vår! Det lukter medisin. Det lukter dritt. Tre, to, en, gå! Oi, jeg trodde seriøst at du overdrev, men det gjorde... Jeg har fortsatt smaken. Jeg kommer til å... Kalle dager. Og så ser jeg dritten opp igjen. Og det blir...
Hva skal jeg gjøre for noe? Jeg må ha en ny bøtte. Jeg kan ikke drive. Hvordan skal Thailand i det hele tatt? Hei, jeg er på godteri! Hva er det du sier for noe? Kjøp. Kan vi ta en bøtte ut, for jeg blir kvalm med noe? Ja, la. Og så er det bare, hvordan det ser. Til og med jeg kan ikke se på det. Vår gode kameramann Petter klarer ikke å være her på grunn av denne lukta. Med en gang jeg ser ei ku og at det melker ting, så blir jeg skeptisk. Rett og smak på det. Hva i alle dager? Hvorfor er det så mye ting? Hvorfor er det? Skal vi ha sånn... Hvorfor må vi ha en tisseprøve? Jeg skal si deg en gøy historie. Si meg. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg vil høre den historien. Det var en gang jeg var hos legen, så måtte jeg ta bæsjeprøve. Nei. Jo. Så da var det sånn, da måtte jeg ta en sånn skjei. Sånn som det her. Det var et reagensrør, sånn som det. Og så måtte jeg... Så måtte jeg grave ut. Så måtte jeg grave ut fra rumpa mi. Og så var det liksom en liten scoop med beis. Og så tok jeg den inn sånn. Og det var faktisk et par dager etter jeg skulle til legen, der de skulle sjekke det som var i reagensrøret. Så jeg måtte legge det i kjøleskapet. Og jeg bodde i kollektiv da. Så de jeg bodde med hadde min bæsj i kjøleskapet i sånn 2 dager. Uten at de visste det. Hvorfor forteller du oss det her, Chris? Jeg vil ikke veste av det her! Og i tillegg, vi skal sitte her og spise godteri, og du bare... Jeg bæsja på en... Et sånt... Bæsja, hei! Grov i bæsjen min, putta den i kjøleskapet og hadde den der i 2 dager. Ja, det var en litt gøy historie, da. Det var sånn han fikk til Arre der. Det var sånn jeg fikk til Arre. Ja, hva er det vi skal gjøre? Du må følge bruksanvisninga! Jeg vil ikke bare teste ut selv, da. Du, har du blandet alt sammen i ett nå? Nei, men du! Hva er det du gjør? Du gjør det jo helt feil! Du skal ikke ha det oppi her! Du skal ikke ha det oppi der! Du skal ha det oppi her! Sånn, oppi her skal det. Så skal det være annevert. Annevert brunt. Annevert hvit. Nei, nei! Du er gal! Hei! Vent. Hva er det? Dette er jo dritkjedelig. Men det var ikke noe gøy. Nei. Ja, det ser sikkert ut som bæsjen din. Ja, det så cirka sånn ut. Alt i alt så vil jeg jo si at det var mye morsomt, mye gøye smaker. Om dere liker thailandsgodteri, så ikke kommenter det under, for vi har ikke noe kommentarfelt. Men dere kan slenge igjen en like om dere synes det er gøy at vi smaker på snåle ting. Mm. Og så, nå skal Chris fortelle dere om hvordan han fikk arret sitt. Det hele begynte på en tå.